kjære venner. Når jeg ser utover forsamlingen som er plassert på de forskjellige stedene, hadde det ikke vært godt å vise hverandre at vi er gode venner, at vi kunne sitte sammen så mye som mulig på midtraden, og så helst så langt fremme som mulig. Det hadde vært veldig greit. Jeg vet at vi er stedbundne, men så ille er det ikke. At vi kan flytte oss et par meter. Skal vi prøve det? Og så finner vi fram sangen nummer 528. Ja, nå begynner det bra. Det blir bra. Dere lurer vel på hvorfor en gammel kell som meg står her fremme. Og det er ikke noe jeg har ønsket meg selv, altså jeg ble spurt om det. Og når jeg ble spurt, så klarte jeg liksom ikke å si nei. For jeg har noen gode opplevelser fra før, når jeg har ledet møtet. Og jeg har møtt så mye oppmuntring og positive tilbakemeldinger, og folk har vært umåtelig snille med meg. Så det er jo grunn ikke rart at jeg er glad i dere. Det har jeg veldig grunn til, og vi er vel glade i hverandre, er vi ikke det? Amen. Kjære gode Gud. Ja. Og så er vi født inn i et vidunderlig fellesskap. Ja. Sammen med Jesus. Vår hyrde og tilsynsmann. Har vi finnet fram sang nummer 528 nå? Og så, det er en sang om hvor velkommen vi er. Nå skal Tore få lov til å stå her. Thank you.
Jeg burde vel ønske Steffe Krekløver og Jane spesielt velkommen da. Som skal stå for både sang og preken. Og det gleder vi oss til å høre på. Jeg ser frem til det. Når jeg står her, så er jeg så freidig at jeg tar meg frimodighet og minne om noe som har vært så velsignet for min egen del. Jeg forteller, for noen uker siden så satt jeg hjemme og jeg prøvde å lese i Bibelen og be, men det føltes så ufattelig stengt og vanskelig. Jeg fikk ikke noe ut av det, så jeg sukket til Gud, nå må du hjelpe meg. Og så kom det tre ord til meg. Han som begynte. Han som begynte. Og det var ikke begynnelsen i form av skapningen den hellige ånden minnet meg om, men det var begynnelsen i mitt eget liv. Amen. Da jeg var 17 år gammel. Ja. Da var det han som begynte, han kalte på meg. Og den hellige ånd overbeviste meg om at jeg var en synder som trang å bli frelst. Og så fikk jeg søke Gud, og så ga den hellige ånd en sånn overbevisning i mitt hjerte. Nå er du et Guds barn. Og siden har jeg holdt meg til han. Og han har vært god. Han har kommet igjen og igjen og oppmuntret meg med sitt velsignede ord. Og det står jo en beretning i Bibelen om en som det gikk i stykker for. Men han ble tatt på hjul igjen og dannet til et Herrens far. Og samtidig kan vi føle at det går i stykker. Men tenk, han som begynte, han fortsetter. Han gir oss ikke opp. Og det står at han som begynte en god gjerning i dere, han skal fullføre det. Og jeg tror at nå nærmer jeg meg fullførelsen. Og vi har noe å glede oss til og se frem til. Og jeg tenkte, her sitter det mennesker. Alle har hatt sin begynnelse i kristenlivet. Det hadde vært hyggelig om en eller annen kunne vært så frimodig å fortelle hvordan de opplevde begynnelsen. Etter at vi har bedt til Gud, så kan du komme frimodig fram og komme med en liten hilsen hvis du vil da. Nå skal vi reise oss og be sammen. Kjære Far i himmelen, takk at vi kan få lov til å komme fram for deg, Jesus, du som ser og kjenner og vet om alle ting, Jesus. Du vet at uten deg kan vi intet gjøre. Å, Jesus, du tar oss på hjul igjen og igjen, Jesus. Og du ønsker å danne oss så vi kan være ærens kar for deg. Herre, en liten brukbar tjener i din hånd. Herre Jesus, vi har så mye å prise og takke deg for. Og så menighet, Jesus, må du hjelpe oss i byen vår, at vi kan være et redskap for deg, Herre. Å, Jesus, vi ber om det. Takk for hver enkelt som har kommet her i dag. Å, Jesus, jeg takker deg for hver din bror og søster som har fått lov til å begynne på veien, det vil si du har begynt hos dem, og de får lov til å holde seg nær til deg, Jesus. Du som har lovet å være med inntil vi står hjemme hos deg. Velsigne forkynnelsen her i dag. Velsigne broren som skal tale, og velsigne Toril som skal synge. Herre Jesus, hjelp oss å sitte med åpent sinn og åpent hjerte og ta imot det som du har å gi oss. Det ber jeg om i Jesu navn. Amen. Vær så god.
Det var ikke vær så god til å sitte, men det er greit det. Men det var vær så god hvis det var en som hadde lyst til å si noe. Der kommer broder Våg. Ja. Kanskje han har lyst til å si det på hva broder? Ja, det var en tanke som har kommet for meg. Kanskje vi kunne dele den sammen. Det er en som har knyttet noen tanker og, til det som skjedde den første langfredag. Og det skal jeg få lov til å si her nå. Det er en, vet jeg at Jesus og røveren, de veksler noen få ord. Og det er det det dreier seg om tanker omkring det der. I Jesu navn. En røver henger på korset ved siden av mesteren selv. Han hadde ikke gitt opp håpet om frelse for dødsdømt sjel. Tenk på meg i ditt rike, slik former han håpets vakt. Til mesteren der ved sin side. Han kjente å ha denne makt. Nå er han som svarer fra mest egen munn. De andre fordømte jo bare. Men Kristus er håpets grunn. Det er som om alt står stille. Gjennom grytt. Litt åkeris. Da hører han ordene milde. Bli med meg i paradis. Han kjenner deg lenger smerte. Han åpner sitt øye og ser en mann, et kors og et hjerte som elsker en røver sjel. Så bøyer de begge sitt hode. De gjør det på samme vis. De var ikke like gode, men de gikk sammen til paradis. Amen. Ja, vær så god. Ja, vær så god. Ja. Jeg synes det er så flott når alle mest mulig kan være med i gudstjenesten. Altså, jeg glemte å si at dere er velkommen til gudstjenesten i Pinsekirken Tabernakle. Men det er det virkelig. Og så synes jeg, hvis vi ber Fader vår sammen, så er vi deltakere alle sammen. Skal vi gjøre det? Dere kan sitte og be. Jeg er litt usikker på det. Jeg kan bare 1930-oversettelse. Jeg tok en fra gataen, da, så jeg håper det stemmer. Fader vår, du som er i himmelen,
La ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ut av fristelse, og fri oss fra det onde, for riket er ditt, makten og æren i evighet. Amen. Jeg vet ikke om du skulle synge en sang eller to. Til at det ikke alt som like gangbart overalt. Det som vi som kristne har, det kommer fra en annen verden. Og det blir ikke godtatt overalt. Jeg jo lærer, og for noen år tilbake så jobbet jeg på en skole på Høgde her borte. Og da hadde jeg vært hjemme noen år fra yrket og hatt permisjon. Og,
Og så når jeg da skulle tilbake, så var det kommet en sånn ny læreplan i skolen. Så jeg hadde også tatt et studie da, som heter ja, pedagogisk arbeid på småskoletrinnet. Og da, samtidig med det, så fikk vi da innføring i den nye planen som har kommet. Og der sto det alle at denne planen er målstyrt, og det betydde det at man måtte ta med, at man kunne være plukk og så hoppe og noe sånt, men alle kompetansemålene skulle være med. Så når jeg da gikk ut i lærerjobben etter det, så var jeg veldig samvittigsfull på det, men hadde jeg fått frist i mine hva den planen gikk ut på. Så jeg var veldig nøye at når jeg satte opp læreplanen for årsplanen da, for andre klasse som jeg hadde da, at jeg da satte opp alt som var fra læreplanen da. Og også i KRL-faget. Men jeg tror kanskje det er litt sånn i skolen at KRL-faget blir et fag som man kanskje dropper ut til fordel på for eksempel sosial kompetanse og snakke om problemer og lære å løse konflikter og at man ikke er så nøye på at man tar med for eksempel alle fortellingene som har satt opp alle sangene og det gjelder jo alle religionene, for nå er det jo sånn at alle religioner, de store religionene er den i skolen. Men jeg var veldig samvittighetsfull på at jeg tok med alle fortellingene, ikke sant, om Abraham, Nytestamentet, Gammeltestamentet som stod oppført på andre klasse. Det var kanskje litt uvant for noen. Så det kom en klage på meg, og de hadde ikke gått direkte til meg, de gikk direkte til skolesjefen. Jeg synes det blir litt mye Gud og Jesus, og mange kristne sanger og sånt da. Og jeg ble jo kalt inn til skolesjefen og skulle snakke om det her da. Og jeg gikk tilbake på de sangene jeg hadde brukt, og da så jeg at det var jo fire kristne sanger jeg hadde brukt på hele året, og tre av de var julesanger. Og ellers hadde jeg kun tatt liksom historier fra den planen som var planlagt da. Ja. Men så er det sånn at på den tiden så var også skolen veldig bevisst liksom, på at vi er en bedrift, ikke sant? Foreldrene, de er våre kunder, de har sine rettigheter. Og man hadde gitt ut et heft, eller at foreldrene må følge med skolen og si fra hvis liksom, ikke de er fornøyde. Sånn da, så da siden man hadde gitt ut dette til foreldrene, så tok man veldig seriøst det de kom med. Sånn at for min del så ble det nesten sånn at det var et spørsmål om jeg fikk jobb liksom år etter, for jeg hadde ikke fast jobb på den tiden. Jeg hadde bare vikariat, et års vikariat, sånn, for jeg var litt ny i kommunen. Så det her ble litt sånn, det blir jo litt sånn trøblete når du føler liksom at jobben din er trua. Så jeg kjente på en måte at jeg hadde litt problemer med mine følelser overfor skolestyret her i Skien. Det var litt vanskelig, altså jeg kjente at det var mye sinne og sånn som rørte seg inn meg. Det var ikke så lett. Kanskje du også i ditt liv har opplevd at det er ting hindringer. Noen ganger er det din egen skyld, andre ganger er det noen andres skyld. Og noen ganger er det rett og slett på grunn av at du er kristen. At det er det har med Jesus å gjøre. Men det som var litt underlig i denne perioden her, det var at nesten hver gang jeg slo Bibelen, så falt det stedet opp fra en fortelling i 1. Samuels bok som handlet om David. Og David, han hadde vært ute med sine menn, og så hadde det kommet forbi liksom, en annen viktig mann som het Nabal. Og de holdt på med saueklipping, og Nabals hustru var der og organiserte og sånn. Og de hadde lagt Davids menn for lov til å komme fordi at de kom vennligsinnede, og de hjalp de, og de beskyttet faktisk de som var der for å klippe sauene. Den gangen så var det ikke veldig trygt å bevege seg rundt om i verden. Og hodet rullet ganske fort hvis du gjorde en feil. Og derfor så var Davids menn sammen med Nabals folk, og de gjorde bare godt mot dem, og de beskyttet dem. Men så var det sånn at Nabal, han var en sånn veldig sinnet og streng mann, så sinnet og streng at det var nesten ingen som tørte å prate med ham. Han tolket veldig ofte ting i feil retning. Sånn at når han fikk høre at Davids menn hadde vært der, så tenkte han en gang at nå har de bare, ikke sant, har de vært arrestert, og så har de liksom masse sånn mistenkeliggjøring, og da har de gjort masse gærent, så da hadde han planer egentlig om å gjøre ondt mot David da. Når David fikk høre rykter om det, så ble han veldig sinnet, fordi han tenkte, her har vi bare vært og gjort godt, vi har ikke stjert og ikke gjort noen ting, så han ville sendte en av sine for å gi beskjed om det.
Men så var det sånn at Nabal hadde en hustru, og hun visste godt hvordan denne mannen var. Så hun var litt lur. Hun gikk i forveien, tok med seg masse gaver til David for å minne ham og si at og tok imot liksom, at de hadde bare vært gode og sånn, og ga ham masse gaver. Og da ble David sin minne i forhold til dette her. Og det endte med at han takket Gud for at Gud hadde forhindret at han gjorde noe vondt tilbake. For han hadde jo da, han ble så sint, ikke sant, at planlagt at det ikke skulle være en mann igjen i den slik og det. Men det ble for meg da et eksempel da, på at jeg må ikke bli så sint. Jeg må på en måte overlate straffen til Gud. Jeg tror ofte vi går i en sånn felle, at vi reagerer menneskelig, ikke sant? Og så blir vi egentlig selv lurt inn i det onde. Jeg tror Gud, når jeg sa at han er veldig ute etter at vi skal på en måte ja, følge følelsene og sånn. Jeg tror det er veldig viktig at vi overlater en del ting til Gud og ber om hans hjelp. Og at vi velsigner og ikke forbanner. I hvert fall så har det vært en hjelp for mitt liv. Så det var litt utenfor som jeg skulle si. Nå skal vi synge en sang. Skal vi synge O Jesus du, som fyller at de aller mest skal ta den på engelsk i dag. Her kan det være at en del her ikke er så god på engelsk, men jeg tror de fleste kjenner teksten. Nei, vi har ikke noen tekst der i dag, for det er ingen som sitter der. Men de fleste kjenner innholdet, tenker jeg, på den sangen. Thank you.
Det er bra lyd her, er det ikke det? Jeg står her som representant for kugelgenerasjonen. Det er lenge siden vi brukte den på tabernaklet. Men Gud, han er en foregangsmann her, så han har avskaffet det for lenge, lenge, lenge siden. Men disse møtevertene, jeg lurer på om de skulle komme fram. Ja, hvis ikke det var sånn at det er misjonsoffer i dag, skal du si litt, Ivar? Ja, da kan dere vente litt, da Ivar skal si litt først. Vær så god, Ivar. Ja, han, gubben som leder i dag, han hadde spurt kona mi om å si litt om det som vi skal be for på misjonsdagen i dag. Vi pleier å fordele feltene på de såkalte misjonssøndagene, og det er Ukraina i dag. Det skulle egentlig vært en annen, men vi er jo misjonsrådet, både Astrid og jeg, så vi må jo stille opp. Og Ukraina har vi visse erfaringer med, da. Og der er vi engasjert, ja. Og der er vi kjent. Der har vi Svein og Arsle, disse Tjernobyl-barna, det er gammeldagers engasjement i Ukraina. Og dere har kontakt enda, og det er mange, kanskje andre, som har det også. Men det som er vårt hovedengasjement, det er tre evangelister. Og fordi at en av dem har en hilsen i det siste meningsbladet vårt, så kan jeg navnet på han. Han heter Igor, og kona hans heter Dana Turovski, og barna han forteller der. Da skal ikke jeg lese det, for det kan dere gjøre selv, dere som har dette bladet hjemme, eller tar det med etter i dag. Og så er det to andre evangelister. Og dere vet at Ukraina er i en spesiell situasjon. Det var da vi startet opp der for veldig mange år siden, var det mye fattigdom, og landet kom seg, og det kom seg særlig etter at det ble løst ut av Sovjet-samveldet. Og så var jo Putin så sinnet fordi at samveldet hadde løst seg opp, og han ville ta litt, så tok han Krim, og så sannelig blandet seg ikke borti i Øst-Ukraina også, Donetsk som det heter der. Og der er det fortsatt en krig, en borgerkrig. Og dette har preget menigheten i Kiev. Vi har jo der Anatoly og Olga, den norsktalende Olga, som alltid fungerer når vi er her og taler og besøker oss. Og den konflikten i Donetsk i Øst-Ukraina, det er ikke så mange som snakker om den nå. Vi har liksom bare kapasitet for én katastrofe av gangen, ikke sant? Og nå har det vært så mye terrorgreier ukentlig at nå er det det vi tenker på. Men så kan vi her tenke på dem i Ukraina og den innsats de gjør der. Og det er gått tilbake når det gjelder økonomi og fattigdom, særlig ute på landsbygda. Vi var med Ove Arnoldsen og kona hans og noen andre på landsbygda i Ukraina for en par år siden, og fikk se litt av sin liv og arteskjell der. Det var interessant. Og så var vi med 25-30 ungdommer fra Tabernakel, noen fra Gulset og andre steder, og enda lenger tilbake siden, og glemmer aldri da i denne Philadelphia-menigheten i Kiev. Så etter søndagsmøtet så går de til et spesielt kommunalt sted, hvor de samler opp de aller elendigste i Kiev. De som er mentalt forstyrret, de som er alkoholikere, og disse her er da samlet opp på et bestemt sted for å kunne gi dem noe oppmerksomhet, og der er menigheten så riktig å være der. Men de unge som var med oss, de gikk inn der og fikk oppleve det surre som var der, den skitten som var der, den urinlukta og alt dette fæle. De kom gråtende ut etter å ha fått sett litt av den elendighet som var der. Og der står denne menigheten og er med. Så vi vil be for dem. De har sendt en av de tre som vi underholder som kapellan ned til
Ukraina for å være med styrkene der og være en slags feltprest. Ukraina er tilbake fra det. De har betjent flyktninger som har kommet helt til Kiev. Det er mange til tider, færre til tider, men de er der. Og dette her preger dette landet som vi er med og støtter, og som vi er glad i, og glad. Vi er glad for det vi kan få lov til å være med og gjøre der. Skal vi be for dem nå, at de får mot og krefter og pågangsmot og de midler de trenger? Vi takker deg, Jesus, at vi her oppe i det høye nord med, midt i denne verden hvor det raser rundt oss, og hvor folk er redde og folk fortviler, og hvor når terror og vonde ting preger hverdagene og landene og konflikten og alt sammen, så har vi det så godt her. Vi ber om at vi kan slippe inn noe av den nød som er i verden, og i dag ber vi spesielt for de problemer som er i Ukraina. Vi ber for våre tre evangelister der, og alle evangelister sammen med dem, alle pastorer, Olga og Anatoli, i denne store og viktige menigheten i Philadelphia, i Kiev, for denne som var kapellan der nede på fronten, og som kom fra det med livet, for denne Igor, som vi leser om i menighetsbladet vårt, og for alle som er der og gjør en tjeneste for deg. Det virker sånn at, når det er nød, når det er problemer, når det er fattigdom og trengsler og trusler, ja, da griper mennesket enda mer til deg. Derfor har vi også hørt signaler om vekkelse og at folk kommer til deg, fordi du er den eneste tilflukt når alt andre har knytt. Velsign dem, disse som vi støtter der, og gjør at vi kan gjøre vår innsats med troskap. Også her når vi samler inn offeren til misjonen og det mangfoldige arbeidet vi driver. Vi takker deg i Jesu navn. Amen. Amen. Nå finner vi fram sang nummer 292, og så blir møtevertene ta inn offeret. Gud velsigne hver og en. Thank you.
synger en sang til før Rolf Erik slipper til. Så da sier vi delene. Da synger vi en sang til av Øyvind Fragell som heter Sjelen den trenger til hvile. Vi husker de tider da han ofte leder møter, og jeg har blitt enda bedre kjent med Arvid gjennom bønnemøtene som vi har på tirsdager, og flere med han. Og det kan jeg anbefale hvis du har mulighet å være med. Det er gode stunder hvor vi alle kan delta, både i bønn og i innslag av det som vi måtte kjenne. Ja, jeg gleder meg til å være bedre her i formiddag, selv om jeg vet at dette er den stilleste dagen i hele året, hvor det stemmer overalt ellers, men veldig bra å se den flokken som er kommet her. Og jeg har gledet meg til å dele noe av det som jeg har fått her i formiddag. Jeg har til og med fått med lommetørkle av Karoline, så hun sa at det tilfra til Svekter, sånn som de gjør
i Afrika, i pastorene, når de taler, men jeg tror ikke det blir noe problem med det. Men jeg skal ta med dere til Efeserbrevet her i formiddag, og det er grunn bare et eneste vers for så vidt, men det er et fantastisk brev som Paulus skrev under stor trengsel. Han satt i fengsel, det forteller han et par ganger i løpet av brevet. Han hadde trengsler, som han også nevner. Så det er forunderlig at det kanskje det er mest den perlen vi har i Nytestamentet i Efeserbrevet, den er skrevet under slike vanskelige og trengselsfulle forhold. Og det er ofte slik at når vi er i problemer og i trengsel, det er ofte da Gud kommer nærmest og gir oss ting som gjelder skikke kanskje vil ha fått. Og der i det første kapittelet så legger han jo ut, det er nesten universelt, om Guds frelsesplan før verden ble skapt. Og han forteller om hvordan vi er utvalgt i Kristus, hva Gud har gjort, hvor han har i sin store nåde og rikdom skapt oss for løsning, tilgivelse, gitt oss den hellige ånd som pant. Og konklusjonen er det som vi har hørt i sangen her, om at alt ligger under hans føtter, som er gitt til menigheten. Vi er hans lemmer, vi er hans menighet, og vi er fylt av han som fyller alt i alle. Frelsen er fullført i Kristus. Alt er av nåde. Vi behøver ikke, og kan ikke, legge noe til. Ikke en millimeter, ikke et gram kan vi legge til i frelsen, for den er ferdig. Det er fullført. Det er fullbrakt. Det er noe som Gud har gjort for oss. Det var noe som han hadde i sin tanke før han skapte verden. Så det er jo bare tull om vi skulle tenke at vi skulle fikle noe med den frelsen. Nei, der er vi bare et objekt som kan motta av nåde. Ved tro kan vi motta som en gave og takke for Guds frelse. Vi er mottagere av hva Gud har gjort i Kristus. Men så i det andre kapitlet, og det er der jeg har fått et ord å dele med dere, så sier han i vers 7 hvordan Gud ville vise sin uendelige rike nåde og godhet mot oss i Kristus Jesus. Det er Guds gave. Ikke av gjerninger. Vi er bare mottagere av nåde. Ved tro. Men så kommer et lite ord som vi ikke hører så mye om, for det jeg nå har snakket om, dette med Guds rike nåde og Guds gave og Guds frelse, det hører vi ofte om, og det er bra. Men det kommer et lite ord her etter at han snakker om nåden av nåde. Han snakker om troen ved tro, men så kommer et lite ord til. Vi er frelst av nåde. Vi tar imot dette ved tro. Men det stopper ikke der. Vi er ikke bare passive objekter for Guds frelse. Men vi har dette lille ordet til noe. Vi er ikke bare passive mottagere av Guds nåde, men vi er kalt til noe. Vi er kalt inn i en livsoppgave. Og det er det jeg har lyst til å si litt om her i formiddag. Det er jo sånn som vi kunne holde i Nord-Norge, hvor jeg virket i unge dager. Har vi noe som heter bibeluker. Og
Det begynte gjerne på tirsdag, kunne holde hele uka fram til søndag. Det kunne vi gjerne hatt. Og om det temaet her, så nå er det om å gjøre å passe klokka. Men det han sier, det er i grunn på en måte kanskje for oss pinsvenn litt merkelig. Hva er vi kalt til? Det er noe som er lagt ferdig for oss, står det. Vi er ikke ubrukelige. Vi er kalt til noe, vi er hans verk. Og det er noe vi kan handle på, det er noe vi kan være med på. Det er noe vi er skapt til, står det til meg her. Og det er til gode gjerninger. Ja, det var det. Det er jo ikke noe... Er det noe sterkt da? Det er jo ikke helt det som er liksom helt i pinseforkynnelsen og teologien. Er ikke det nesten litt farlig da, det der med gode gjerninger? Gjerningskristendom har vi hørt om, det er jo katolikkene som holder på med det. Så, nei, vi liker åndens kraft, nådegaver, vekkelse, kraftige gjerninger. Jo da, det er veldig bra det. Absolutt. Og vi har jo om det i 1. Korinterbrev 12, om nådegavene, og det er jo midt i blinken av pinseteologien, de forskjellige nådegaver, og merkelig nok av alle nådegaver så kommer det å forkynne visdom som den første nådegave. Og der har vi også, vi kjenner til det, trosgaver, gaver til helbrede, gaver til mektige gjerninger, disse forskjellige, ulike nådegaver, og det liker vi å høre om. Og det er bra. Det er også noe vi har kalt inn i absolutt. Men så står det at disse åndens gaver, disse virkninger som åndens gaver, selv om de er forskjellige, har, så er det den samme virkning. Og det står i vers 7, der i 1. Korinther 12, at hos hver enkelt, så der er det også faktisk sånn at den enkelte av oss har mulighet til å komme inn i denne åndens virkning, at Gud fører fram noen gaver gjennom livet vårt. Hos hver enkelt gir ånden seg til kjenne, på hvilken måte da? Slik at det tjener til det gode. Ja! Det tjener til det gode, og der har vi prøven på alt som har med åndelighet å gjøre. Det er noe som tjener til det gode. Amen. Det er godt med rykk og napp i ånden, for å si det sånn. Men det må tjene til noe. Jeg glemmer ikke, når jeg var ganske ung, så dro jeg inn på en kjempekonferanse inne i Nordstrandshallen i Oslo med mange amerikanske predikanter, og Roger Samuelsen var der også. Toralf Gilbrat, og vi var full av forventning, det var liksom noen av tidens mest kjente trospredikanter som talte der på rekordrad, og jeg husker ikke så mye av det. Men det er dumt om man husker litt sånne dumme ting da, men jeg husker en, og han var fra Telemark, og jeg kjente litt til han, som da danset i ånden der, i et... Ettermøte var det kanskje oppe på plattformen, vi sto der, eller jeg, og Arne Edvardsen kjente jeg ikke den gangen, men han var der også, og var før han begynte sin tjeneste, tror jeg. Og vi sto der med fotoapparater og skulle ta noen bilder, og Hansen var så liksom tilsynelatende fylt av vann. Han slo oss nesten av plattformen der, for han tenkte vi var journalister kanskje, eller... Men så jeg tenkte i min stille, var det i ånden? Det, så allerede da, så ble jeg klar over det at en åndelig nådegave, en åndelig tjeneste, det skal virke til det gode. Ja, så sier jo vi så lett at jeg har ikke noe kall, jeg har ikke noe tjeneste, jeg er ikke apostel. Nei, det kan vel trygt si de fleste av oss.
Ikke profet, ja det er ikke, det står at vi kan alle profetere, så der skal jeg forsiktig med å si at ikke det er. Men i alle fall, nei, vi er ikke evangelist, tenker vi kanskje. Vi er ikke hyrde, jeg er ikke lærer. Jeg kan ikke synge og spille en gang, kanskje. For å si det, for å, det kan i hvert fall jeg understreke. Så, det er vel ikke noe brukt for meg. Det var som en kjær broder sa på et bønnemøte her forleden. Jeg har gjort så lite for Jesus. Jo, det kan vi jo aldri gi stemme. Jeg har ikke noen tjeneste. Jeg kan bare bli betjent av disse tjenester. Men det står at disse tjenester som nevnes der, også her i Efeserbrevet i kapittel 4 og vers 11, de også skal virke til noe, enten det er apostler, profeter, lærere, hyrder, hva enn det er, av tjenestegaver, så skal de virke til noe. Og det står i vers 11, at det er for å utruste de hellige, så de kan utføre sin tjeneste. Så vi har alle en tjeneste. Like som ånden kan gi seg til kjenne hos hver enkelt, alle er inkludert, så kan alle utføre, ikke andres tjenester, men sin tjeneste. Og den er unik, den er spesiell, for den er lagt ferdig for deg, står det her. Og det er det som jeg gjerne vi skal ta med oss, for av nåde er vi frelst ved tro. Det er ikke vårt eget verk, det er greit. Der handler Gud objektivt. Det viver ikke på gjerninger, ingen kan rose seg. Men vi er hans verk skapt i Kristus Jesus. Til gode gjerninger som Gud på forhånd har lagt ferdig, for at vi skulle vandre i den. Og det er bare du som kan vandre i det som Gud lagt ferdig for deg. Så, jeg synes det er så vidunderlig også med dette at vi skal vandre i den. Hva er vandring for noe? Det er jo hverdagen, det er jo der vi vandrer, det er jo der vi befinner oss. Så dette her er tjenester, en tjeneste, det er noe vi har kalt det som har med hverdagen å gjøre. Og vi pleier å si det hjemme om morgenen, ny dag, nye muligheter. Det er noe som er lagt ferdig for oss. Jeg tror at vi kan være enda mer bevisst på at det er noe som vi kan vandre i hver dag. Det er ikke noe stress, for det er ikke noe som vi ikke kan. Det er noe som Gud har lagt ferdig som vi kan vandre inn i. Og som har med din gave, tjeneste, utrustning å gjøre, og ikke noe som vi kan liksom prøve å etterligne andre gaver og tjenester. Det er noe som Gud har lagt ferdig for meg. Så det er ikke noe stress. Det er ikke noe strev. Jeg hadde en kjær bror som var evangelist, og han følte så på at han ikke fikk vitne så mye, og hvem er, gjør ikke det? Og så tenkte han at, nei, nå må jeg vitne. Og så satt han på toget, og der satt en mann rett framfor ham. Så han satt i gang og vitne. Det du må bli, det beste er å bli frelst. Og det er om å gjøre mens det ender dag, og så videre, og så videre. Han la ut. Han satt bare og så på. Og etter han hadde lagt ut der, liksom rest, tørka nesten svetten av panna etter alt han hadde. Nå hadde han virkelig tatt seg til og fått frimodighet og leksa opp den mannen her. Så sier man stille og rolig til ham, du, sa han, du virker så unaturlig på meg. Og det blir sånn at vi skal ta oss til noe. Det blir ikke naturlig, men når vi vandrer i det som Gud har lagt ferdig, når noen kommer til oss og vi merker at det her kan vi gi et vennlig ord, her kan vi finne en åpning, Eller her kan vi gjøre en god gjerning, hva enn det måtte være. Det er da som det virker godt.
Det, jeg kan nesten si at det er å vandre i det overnaturlige i det naturlige. Og det er ikke farlig å være en naturlig kristen. Det å være i ånden, i hverdagen. Det å være våken for det vi er kalt til, nemlig å gjøre gode gjerninger. Ja, vi er kalt til det. Filippenserne 4:6 sier et ord som vi også fikk høre på bønnemøtet her forleden. La alle mennesker få merke at dere er vennlige. Herren er nær. Ja, men det er jo noe som jeg mener uansett utrustning, uansett gaver, tjenester, uansett hva vi føler, det er hvertfall mulig å være vennlig. Og tenk om det kunne være det som folk forbinder med de kristne. Ja, det er de vennlige, da. Det er de smilende. Det er de gode menneskene. Vi hørte så fint av vår bror her snakke om at det var så godt å se de gode venner, og det er sant. Prise Gud for vennene. Men det er jo ikke alltid at det er det som folk forbinder med de kristne. Det kan jo være at det kanskje, ja, jeg skal ikke være negativ, men du har vel banka en del både fordømmelse og kritikk og nedtrykking og det ene med det andre i kristendommens navn. Ja, alle får merke at dere er vennlige. Herren er nær. Det tolker jeg som at det da er Herren der når du utviser vennlighet. Når du utfører en god gjerning. Og så legger han til, vær ikke bekymret for noe. Vær vennlig, ikke vær bekymret. For når vi blir bekymret, da blir vi innadvendt. Da ser vi ikke rundt oss og behovene og hvem vi møter. Og da blir vi selvopptatt. Fryktsomme. Ja, deprimerte. Depresjon er jo ofte det at vi er så opptatt med oss selv. At vi ikke strekker til, eller hva det nå måtte være. Og da ser vi ikke. Da er vi liksom så innadvendt at vi ser ikke rundt oss hva Gud har lagt ferdig for oss. Det er som det står allerede i 4. kapittel i Mosebok, 1 er det vel, om Kain. En av de første mennesker, han fikk denne negative holdning. For han syntes at det gikk bedre med andre enn han selv, og at Gud ikke, ja, var så glad i han som han var glad i Abel og så videre, og Kain gikk der. Og så kommer, og Kain gikk og stura og var sur, og så kommer Gud til han, og så sier han at har du noe godt i sinne, så kan du løfte blikket. Hvorfor er du nedslått? Hvorfor er du nedbøyd? Og det er sånn, har vi godt i sinne, da løfter vi blikket, da ser vi rundt oss. Da er vi oppmerksom på andre. Da ser vi mulighetene til en god gjerning. Det er som det står så fantastisk i den aramittiske velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg. Tenk, det står det. Og vær deg nådig. Herren løfter sitt åsyn. Herren løfter sitt åsyn på deg. Han ser ikke ned når han ser deg og tenker, ah, uffa meg for en type. Ja, han skulle ikke ha skapt. Nei, han løfter sitt ansikt på deg. Herren løfter sitt åsyn på deg og gir deg fred. Og slik som Herren løfter sitt ansikt over oss og gir oss av nåde sin fred, sånn kan vi da løfte vårt åsyn og se rundt oss hver som trenger vår velsignelse, hver som trenger vår oppmuntring, hver som trenger vår gode gjerning. Og ikke la noe negativt hindre oss. Jeg leste en bok av om Håvard Huch, eller har vel ikke hørt om han kanskje, men han var en fantastisk kjent mann i Amerika
i 30-årene, 40-årene, 50-årene, han døde først opp i 70-årene. En fantastisk suksess. Han var en flyver som gjorde flyverekorder. Han var produsent i Hollywood. Han hadde romantisk forhold til 40-50 forskjellige skuespillere der, av de mest kjente som vi i dag kjenner navnet til. Han startet bedrifter og ble enormt megarik. Og det er en lang suksesshistorie til synlaten. Mot slutten av livet sitt så tjente han 1 000 000 kroner per time. Men til de siste 10-20 årene, han nevnte jo bare helt innadvendt, liksom. Mitt, meg, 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 mitt, mitt, mitt. Så det var i grunn en av de mest tragiske biografier jeg har lest. For i de siste 10-20 årene av sitt liv så stengte han seg inne i frykt. Han leide seg inn han kjøpte jo hoteller, han ville være i Las Vegas, han kjøpte like gjerne 6 av de største hotellene i Las Vegas. For det hadde han jo, kunne betale kontant. Og han stengte seg inne i et av disse hotellene langt høyt oppe, satte plastikk på vinduer, og ville ikke ha kontakt med noen, bare la lapper under dørstokken med beskjed til sitt store team av medarbeidere, ville ikke snakke, ville ikke. For han var full av frykt. Og hva var han frykta? Jo, han frykta basiller. Ja. Og denne mannen levde i denne frykt i 10-20 år. Han kunne tenke hva han kunne ha gjort. Men i stedet så levde, og han kunne ikke ha lys. Det eneste han kunne gjøre var å se på TV og se på de samme filmer igjen og igjen og igjen. Tragisk. Hvordan, selv om du har alle verdens muligheter, Så kan du få gå i ensomhet, i frykt, i isolasjon. Så det er viktig å løfte blikket. Det er viktig å ikke være selvopptatt. Og jeg, for en tid tilbake så døde jo han Muhammad Ali, bokseren. Jeg har ikke vært noen fan av han, ikke kjent noe særlig til ham, men jeg så på CNN fra begravelsen hans, og det var interessant. Han hette jo Cassius Clay, tror jeg, og kom i fengsel, og der møtte han muslimer som tok seg av ham, var god med ham. Så da ble han muslim. Og det er mange gode muslimer, vel å merke. Jeg har møtt flere av dem her. Vi samarbeider med dem ute i Sudan, hjelpearbeidet, veldig, veldig bra. Utfryktig. Så det er ikke bare elendighet blant dem, men han... Så var det en der som talte i hans begravelse som heter Billy Crystal, en kjent skuespiller og komiker. Og han ble så godt kjent med Muhammad Ali fordi han var så flink til å etterligne ham og til å parodiere ham. Og det likte han og Ali, så de ble kjempegode venner. Så de var sammen en god del. Også en dag så tok Ali med ham på en boksekamp, forteller Billy Crystal der i den begravelsen. Alle skulle hilse, og der kom Muhammad Ali, og han var jo mer populær enn han som skulle bokse der, vet du. Og det var stort oppstyr, fotografer, og Billy, han solte seg, og han var jo også veldig kjent, så det var store ting. Og etter kampen så han som vant, alle skulle gratulere, og alle skulle snakke med han, og alle fotograferte, og det var stor jubel om han som hadde seiret, og de dro han, Cassius Clay, inn og skulle hilse, og alt var så. Men så sier plutselig han, Cassius Clay, til Billy Crystal, du, jeg har lyst til å hilse på han som tapte. Jaha, forteller Billy Crystal, så gikk de over i et rom. Det satt en stakker der, helt alene. Ingen var opptatt med han. Han var forslått med bandasje. Med hendene og Muhammad Ali kom inn der, og han ble forkert. Muhammad Ali kommer her, og han tullet litt med henne, og boksa litt med henne, og prøvde å oppmuntre ham. Gi ham gode ord, midt der i tap og nederlag. Og er ikke det som Herren har kalt oss til?
Ikke til å samle oss kanskje bare rundt de som alle skal snakke med og er populære og alle hilser på, men de som kanskje er nevnt og gjemt og ikke sett, men han kan bli sett av deg. Det kan være din tjeneste. Fordi at, ja, det er faktisk, vi mennesker er sånn at vi vil gjerne bli sett. Og gamle enn vi, barna vil jo åpenbart, de sier jo fra. Husker jeg hørte om en gutt, 4 år gammel gutt, og så fikk han en bror, og alle skulle pikke deg, og den lille var liksom i oppmerksomhet, og alle skulle ha se på ham. Og da ropte han 4 år i rommet, jeg er her, jeg også! Han ville ha oppmerksomhet, og selv om vi har kommet opp i året, så er det fortsatt godt å få en oppmuntring, en oppmerksomhet. Det er en amerikansk, ja det er her, må dere ta, rockegruppe som heter The Who, og de har laget en musikal om en gutt som hadde det vanskelig. I fart, jeg husker ikke hva han heter, men da synger den om han gutten, han sier, see me. Se meg. Feel me. Touch me. Heal me. Og det er noe der at når en som har det vanskelig å bli sett, han føler at han blir berørt av noen. Han får oppmerksomhet, da blir det som en helbredelse inn i hans situasjon. Og hvem av oss har ikke opplevd det når vi har vært ned for, og vi har hatt det vanskelig, og så kommer det igjen med et godt ord. Kommer det igjen med en oppmuntring, og vi kjenner liksom at vi kan rette oss opp igjen. Det er det som er så fantastisk med dette. Gode gjerninger, det er ikke noe vi kan gjøre alene. Det er noe vi må gjøre sammen med noen, for noen. Vi har jo en tanke, eller det har vært opp gjennom kirkehistorien, en tankegang om at hellighet er å isolere seg. Og vi har jo dette her at vi skal ikke være lik verden. Nei, vi skal ikke være lik verden, men vi er jo i verden. Og vi skal jo være noe for verden. Og det har jo til og med vært de som har levd oppe på søyler. Søylehelgener. Ja, det er jo helt fantastisk. Jeg levde i årevis på toppen av en søyle. Og det har jo vært regnet som toppen av hellighet. Tenk at, han har vært flere år alene oppe på den søylen. Det er jo fantastisk. Og jeg husker en gang jeg var, det var mange år siden, men jeg var nede på Sørlandet og var vel ute og hadde møter. Og så var det en kjær bror jeg hadde lyst til å hilse på. Jeg visste han var en bønnens mann, så jeg hadde lyst til å hilse på han. Vi kjente hverandre godt, og så kom jeg inn. Godt å se dame i menigheten der. Og så sier han, god dag, Janne, vær så god, velkommen. Ja, jeg vil gjerne hilse på bror. Så, ja, han holder på å be. Ja, greit. Men så kom han tilbake. Nei, han... Og han hadde fått for seg at i dag skulle han be hele dagen og ikke snakke med noen. Ja, det var jo fantastisk. Jeg har jo aldri hørt maka til bønnemann. Og kona gikk tilbake til han og nesten kjeftet på. Nei, ja, jeg er her. Nå må du holde og komme her. Hva skal du hilse på han? Han bare fortsatte å bade. Og jeg glemmer ikke. Og det var i og for seg imponerende, men jeg tror ikke Herren hadde hatt det minste imot om han hadde tatt en liten pause og vist litt godhet mot en bror, før han fortsatte i sin gode bønnearbeide. Så det å isolere seg, liksom at vi ber så mye, ja, nå tror jeg ikke det er problemet hos noen av oss da, men det kan være andre ting, at vi tenker det å leve hellig, det er å holde oss unna folk og men jeg har hørt om mennesker, jeg er jo gode åndelige mennesker som har fått være til stor velsignelse både på pubber og restauranter, og jeg vet ikke, jeg skal nevne andre steder uten å kanskje ikke passe det her på søndag formiddag, men de har fått være der hvor folk kanskje
trenger en et medmenneske, en oppmuntring. Noen som er mottagere. Vi må finne mottagere av det vi har kalt til. Mottagere av den gode gjerning. Og den gode gjerning, vi kan jo lure på hva, jeg vet ikke om du lurer på hva det er for noe, men det er, Bibelen forklarer i grunnen ikke det, for det er så opplagt. Det er så opplagt hva godhet er for noe, for det har vi selv opplevd, og vi vet hva det er. Det er godhet, det er noe som skaper nærhet. Det er noe som bygger broer. Det er noe som åpner dører. Det er noe som varmer hjerter. Det er noe som oppmuntrer. Det er noe som trøster. Det er noe som lindrer. Det er noe som skaper glede. Jeg kan gjerne være så åpen og fortelle at når jeg kom til Skien her, da var jeg veldig, det var vel, ja, da skal vi si fem, seks år siden. Da hadde jeg vært veldig mye ute i Afrika, var veldig overarbeidet, og vi sto på noe kolossalt natt og dag i for så vidt godhetsarbeidet med å hjelpe nødlidende. Og vi opprettet call center, og, det, og vi sto på, men det ble ikke sånn som jeg hadde tro for, som jeg trodde. Det er iblant sånn at det er ikke alt som vi har tro for som nødvendigvis er i det ferdelagte. Og når det blir så mye strev som det ble der, så skjønte jeg etter hvert at nei, dette her er ikke... Hadde Herren vært med her, så hadde det vært mye mer åpen dør og mindre stress. Så når jeg kom hjem, så var jeg så sliten at jeg bare hadde lyst til å sove i ukesvis, om det var mulig. Og jeg satt i stolen på Klosterfoss Park, boligbyggelag, og så kom det ordet til meg. Nå skal du bare gå i det som legges ferdig for deg. Bare slapp av. Og takk og lov, tenkte jeg. Men jeg får ikke vitne for folk her i bygget. Jeg er ikke så fremodig at jeg kan stoppe dem i heisen eller på trappa. Men jeg kan selvfølgelig smile. Men det gjør det vi alle sammen, så det er jo hyggelige folk også. Så, men ok, la meg hvile, la meg ta det, la meg, jeg vil ikke gå inn i annet enn det som Herren åpner. Og jeg følte også behov for brorskap, og det, hvordan skal jeg si, du kan tenke at, ja, jeg vil gjerne gjøre noe, jeg vil gjerne være noe for andre, men jeg har liksom ikke noen som jeg kan være noe for. Ja, men da kan du jo kanskje ringe til dem og be å komme. Ta et initiativ, det er noe ferdelagt. Jeg ringte til en 2-3 brødre som hadde noe av samme bakgrunn som meg selv, og sa, kan ikke vi komme sammen? Jeg trenger litt oppmuntring, jeg trenger litt brorskap. Jo, så var jeg så snill at de gjorde det, og det visste seg at de trengte litt brorskap de også. Så vi kunne be for hverandre og oppmuntre hverandre. Vi var jo veldig ulike. Vi var ikke enige, men vi var ett i ånden. Og på den måten kan vi rekke ut vår hånd, og vi kan innby til brorskap, til samhandling, til noen vi kan oppmuntre. Og så ringer en av disse brødrene, Nils Johan, forskjell til meg, så sier han, kan ikke du være med på kanal 10, sammen med Helene og meg, for vi trenger en som deg som kan, jeg vet om å være med i et program, men vi føler at vi trenger en tredje mann som kan på en måte lede mellom oss. Jo, og dermed så åpner seg døra, så de ikke kunne få vitne det der på boligbyggelagen. Gjennom de sendingene så fikk vi jo vitne til ganske mange mennesker rundt omkring over hele landet, som bare Gud la til rette. Gjerninger som vi bare kunne gå inn i. Ja.
Paulus sier i Romerbrevet 16 at jeg vil at dere skal være kloke i det gode, enfoldige i det onde, så at dere kan drømme om hva som er Guds vilje, den gode, det som er til glede for Gud, det fullkomne, det er det som er Guds vilje. Vi hørte her i Fader vår, skje din vilje her på jorda som i himmelen. Hva er Guds vilje? Det er noe godt. Gud har noe godt i sinne for oss. Det er det gode. Det er det som er Guds vilje. Å utføre, være god mot hverandre. Som han sier videre i kapittel 4 i Efeserbrevet. Vær god mot hverandre. Vis medfølelse. Tilgi hverandre. Jeg hørte Åge Nilsen, en som var en kjent forkynner, var redaktør av Korsets Seier. Han fortalte meg en gang at når han var på reise i Amerika, han hadde mange historier derfra, så møtte han en forkynner, en big ministry, stor tjeneste. Og han tok fram visitkort og ga ham. Og det var biskop, pastor, ene med det andre, og med navn og adresse. Også under så sto det spesielle tid, deliverance, utfrielse. Spurte hva, ja, det var demonutfrielse. Det var hans spesialitet. Jo, det kan jo komme godt med, og det kan sikkert være fint å ha sånne spesialister. Men det er én ting, om du vil sette noe på visitkortet som din spesielle tid, som vi har mulighet for å sette alle sammen, og det er spesielle ikoner, gode gjerninger. Vise vennlighet. Det er noe vi alle har mulighet til å gjøre og ha som en spesialitet i vår tjeneste. Ja, Paulus sier i neste brev etter Efeserbrevet om dette med å vandre i de gode gjerninger, så sier han, han snakker om det som, altså vi, når vi hører her om gode gjerninger, så kan det godt hende, som jeg har nevnt før, at jeg synes at jeg er ikke noe sterkt. Det er vel ikke noe veldig, det er vel ikke noe for pinsevenner å holde på med det. Men han sier i Galaterne 6 om å så i ånden, at vi skal så i ånden, og hva er det for noe å så i ånden? Jo, det sier han i neste vers. La oss ikke bli trette med å gjøre det gode. Det er å så i ånden. Å gjøre det gode. Og når tiden er inne, så skal vi høste, ikke gi opp, sier han. For vi skal alle få lønn fra Herren for det gode han gjør. Det har ikke noe med at vi skal bli frelst av det gode, men det er en lønn som venter for all den godhet du har sådd ut, for all vennlighet du sår ut, for alle smil du gir, for alle oppmuntringer, for all godhet som du har bidratt med. Det er noe du sår, og som skriften klart og tydelig sier du skal få høste. Derfor sier han, la oss gjøre det gode mot alle, mens det enda er tid, men mest mot troens eget folk. Og noen forundrer seg på, hvorfor sier han troens eget folk? Jo, fordi at de utenforstående kan se hvor de elsker hverandre, se hvor de tar seg av hverandre, se hvor de oppmuntrer hverandre. Det er et forbilde for de utenforstående, så er jeg ikke redd for å gjøre det gode først og fremst mot troens eget folk. Men det som er, vi kan legge oss på hjertet, det er mens det enda er tid. La oss gjøre det gode mot alle, sier han, mens det enda er tid. Her nede lever vi under tiden. Evigheten der er ikke tiden. Her er vi under tiden. Og det kommer en dag, Arvid, som du var inne på, da gjerningen er fullført. Den siste gode gjerningen er gjort. Den siste oppmuntringen er sådd. Den siste vennlighet er gitt. Det siste smil er der. Den siste mulighet. Før det er høst. Den tid kom for oss alle. Men nå, mens det enda er tid, la oss gjøre det gode mot alle.
ikke gå trett. Og skulle vi føle oss at vi er så gamle, vi er utgått på dato, som en broder bruker å si, vi glemmer det ene og andre. Men skulle jeg glemme at en og en er to, så la meg aldri glemme å være vennlig og god. Guds godhet mot meg gjør meg god mot deg, som skal det være. Det er vårt kall. Det er vårt tjeneste. Det er min livsoppgave. Halleluja, i Jesu navn. Amen. Det var mye godt å ta vare på her. Maria, hun gjemte det i sitt hjerte. Vi får prøve å gjemme det, men ikke glemme det. Ja. Takk skal du ha, Bro, for det du brakt oss. Han har ønsket om at vi etter denne talen skulle synge sangen nummer 497. En flott sang. Men jeg har hatt en ukes ferie oppe i Telemarken. Jeg er liksom hjemmehørende der. Og da hadde jeg som målsetting at det største jeg kunne få være med om, det var å besøke et søskenbarn som var 97 år gammel, og som er på Tokke Helseheim. Og det fikk jeg gjøre. Og hun var så glad for besøket, og hadde så mye å berette, så jeg fikk ikke fortelle noen nesten om hva som jeg hadde på hjertet, men jeg fikk lytte til det hun hadde. Og så når jeg kom hjem, så tenkte jeg, kjære Gud, jeg forsømte visst anledningen til å si noe om Jesus. Men så tenkte jeg, det står det, Jesus sier, jeg var syk, og dere så til meg. Ja. Det står ikke at jeg var syk, og dere preket meg for derved. Men tenk, å være naturlig besøkende, jeg tror det er viktig. Mm. Skal vi synge sammen 497? Så blomster og blomster vi spirer. Thank you.
velsignelsen til slutt, ja. Vi tilhører jo et hellig presteskap alle sammen. Så kan vi ikke si den velsignelsen i kor alle sammen? Kan vi greie det? Jesu Kristi nåde, Gud vår Fars kjærlighet og den Hellige Ånds samfunn være med oss alle. Amen. Takk for i formiddag, og vel hjem alle sammen. Takk for at dere kom.